Året nøyegava merker en gava som given av nøye. Hette ókjøpes gaver som God gjevur tøymon som tryggva av han, tog at han elskar okkom. Hesar gaver ikkje nekka som vi skulle gjera okkom fortjent til, men gaver givnar av nøye. Den største av ødla nøyegavnen frelsan, som vi given okkom og Jesus. Vi rømmer braun og 6:3 stendur, tog at løn syndaren deie, men nøyegava Guds evigt liv i Kristi Jesus, Herre okkara. God, han brukar öll tryggvandi i sine tjenest. Videre hans likama gjør, hans armar og bøyn, hender og føtter. Videre kallar til å fortelle okkara nasta om Jesus, og at elska okkara nasta som okkur sjálve. Heit ikkje nekka som vi mekna ui okkur sjálve. Heilaver ante bor i öllum tøymon som dopt og tryggva av Jesus, og han gjevur okkur sérstakar gavur til å virka fyrir seg. Tryggven ein av hesum nøyegavun, og tog hava öll tryggvande finnje og i minsta lei øyna nøyegavun. God brukar okkur imist og i imiskun tjenestun, og tog hava vid òsne finnje imiskar nøyegavur. De kjendaste støyene her nøyegavur vera nevndar i Bibelene Rómarbrev kapittel 12, 4 Korint 12-14, og så Efesusbrev 4:11. Sambart hesum liston så talan omlai 18 nøyegavur til samans. Og i Efesus 4:11 stendur, og til han, altså God, som gav okkom sommar til apostlar, sommar til profetar, sommar til truboarar, sommar til hirar og lærarar. Her vera nekrar av nøyegavun og nevndar. Felags fyrir alla nøyegavnar at her antalliga gavur som God gjevet her. Allar nøyegavur givnar til at oppbyggja Guds kyrkjeliga gjør. Og sålasnar skulle vi tjena hvern øron vi nøyegavun og oppbyggja hvern annan. Tau eitt undantek. Tungutala til egna oppbygging. Tungutala et himmelst mål som ikke mennesker kan skilja. Tungutala til egna oppbygging såstatt et himmelst mål som folk med anna bruka tar de bia i tunga. Fyrir at tungutala skal kunne være til oppbygging for kyrkjelige, ja, så nøyot at hon blir utlagt, så løsner at alle kunne skilja det som er sagt. At utleggja tungutala øysene og nøygava. Og i 4 Korint 14:8 leser vi, stundi av kærløgan, trai etter hinnom andlige gavunum, men helst etter å profetera. Her sier Paulus at nøygavnar imiskar, men at vi skulle stunda av kærløgan og troa etter nøygav.